dag tenkte jeg skulle prate om mine nordiske foldekniver med håndtak i masurbjørk. Ser vi nærmere på knivene her, så ser vi det at det er litt forskjellige størrelser og lengde på dem. Vi har to litt større her, så har vi to litt mindre i bånd. Det her, minste, den heter Helle Kletten. Så er det en liten kniv fra Carusoando-kniven. Den tror jeg ikke er i salg lenger, men jeg er ikke sikker på det. Den er i hvert fall fra Carusoando-kniven. Så er det en Martini-kniv fra Finland. Carusoando-kniven er for øvrig fra Sverige. Og så til slutt så har vi en foldekniv fra Kastrøm som heter Lars Felt Lockback. For å begynne med den siste. Lars Felt Lockback, den ligner veldig, synes jeg i hvert fall, på en litt forminsket utgave av Kastrøms nummer 10 SFK, Swedish Forest Knife. Har litt sånn samme kurve. De har en egen kniv som heter Lars Felt-kniven, som da er for så vidt også ganske lik da, selvfølgelig, men med litt rettere håndtak på. Usedvanlig flott mønster i håndtaket på den her. Kanskje det flotteste av alle sammen, noen av knivene som vi viser frem i dag. Den kniven her, når jeg kjøpte den og fikk den, så hadde den en veldig alvorlig feil, nemlig at den fantes ikke skarp. Det var helt ufarlig å ta på eggen her. Det var umulig å spikke med den, rett og slett. Så den måtte jeg sette opp selv, så nå har jeg satt den opp så nå er den brukbar skarp. Men ellers så var det en alvorlig svakhet ved den, og det overrasket meg, for jeg synes i hvert fall, jeg har jo som sagt en Kastrøm nummer 10 fra før av, og den er jo absolutt en av mine absolutte favorittkniver. Og den var veldig skarp når den kom. Så enten det er en produksjonsfeil, eller så har han begynt på en ny politikk, ikke vet jeg. I alle fall, den kniven her, den har da tradisjonell lås bak her. Klemmer den ned, tar den sammen på den måten der. Og for å ta den opp, så tar du bare tak i den kniven og bare bretter den ut liksom der. Lett å brette ut, ikke noen problemer der i hele tatt. Dette er da en tohåndskniv, du må holde med ene hånda, og så åpne med den andre. Veldig flott kniv. Som de fleste foldekniver så er den litt liten, men den går fint med 3 fingre her. Det følger med en slik lærebånd som jeg har satt på, slik at du eventuelt, hvis jeg ønsker det, så kan jeg ha lillefingeren inn i den. Så har jeg på en måte grep med alle fingrene. Veldig avrundet og fine hjørner på den. Skarp kant her oppe på baksegen, så at jeg skal kunne klare å skrape på et tennstål med den, hvis jeg ønsker det. Det var altså da Lars Felt Foldback fra Kastrøm. Så kan vi ta neste kniv, som da er den andre store kniven, som da er en Martini-kniv fra Finland. Dette her er da en enhåndskniv, det vil si at du kan åpne den med samme hånda som du holder den i. Og her er det da en sånn springstål her som du må klemme inn for å kunne folde den sammen igjen. Det betyr at du faktisk kan åpne og lukke igjen med en hånd. Da blir dette her nærmest lik som en vanlig kniv, som du bare drar opp fra slira. Her kan du dra den opp fra lomma di, og åpne den med en hånd i en bevegelse, slik at det blir omtrent som en vanlig kniv. Den kniven her, den har også en sånn skarp kant på toppen, så at det her er det også mulig å skrape.
Bladformasjonen her er litt annerledes. Her har du en dobbelt egg. Altså den vanlige innskråna egget, slik som du ser på de fleste kniver. Men så er nederst i millimeterne, der har vi en ny egg, som er der den egentlig er skarp. Samt at den er litt smalere på toppen her. Så har den da en sånn en sånn fingerstøtte her, som gjør at det er enkelt å åpne med ei hånd. Den er da på begge sider, så om du er keivhendt eller ikke, så går det fint. Den kniven her har også en sånn mulighet for å feste den i buksa. Rett og slett altså feste den innenfor. Jeg skal bare demonstrere her. Liksom det der. Det som jeg derimot har erfart, er at i og med at du får et sånt stort hålerom her, så kan det være vanskelig å få opp igjen etter å ha prøvd å feste den på den måten her. Så jeg føler at den er egentlig litt dårlig konstruert akkurat på de greiene der. Og samtidig så synes jeg også at håndtaket faktisk da kunne ha fungert ved å trekke det helt fram. Jeg har også satt på en sånn snor bak nok en gang da, for å få mulighet for oss å feste det her, og pluss at det er lett å finne igjen selvfølgelig også hvis det skulle klare oss å miste den. Og her er et veldig fint tre som jeg har lagt inn her på den modellen her, så jeg synes også den er ganske fin å se på. Den neste kniven vi skal se på, det er Karisando-kniven. Den kommer faktisk med en egen slire, så den kan du ha i beltet. Liksom det her. Med en beltetak der, ikke så alt for stort selvfølgelig, men det går fint det. Her er det også en sånn tohåndsåpning. Her har du da den låsen på toppen. Her er det også samme type blad nærmest som på den Martini-kniven, at det skråner hele veien ned. Og så er det da den ytterste millimeteren som er da den skarpe delen. Så det er viktig å huske på når du skal skjerpe den. Her er det mer avrundet hjørner, så det er vanskeligere å skrape med. Jeg får ikke til den effekten, og i og med at det er den ytterste millimeteren som er skarp, så er det umulig å bruke spissen til det, slik som du kan gjøre på en del andre kniver. Veldig fint skaft her også. Veldig fine tegninger. Her i tillegg har de lagt inn logoen sin som et innlegg i reinsdyrhønn, tror jeg det, som de har innfelt i treet. Veldig sånn flott og estetisk kniv egentlig. Og veldig skarp. Den siste kniven, det er da Helles aller minste foldekniv. Helle har 3 forskjellige foldekniver. Der Dovre er den største, og den kniven er vel omtrent som en vanlig kniv i størrelse. Mens det her er den absolutt minste, beregnet for å ha i lomma. Det er ganske kjedelig skaft på den her, sammenlignet med den øvrige. Ellers er lik den Karisando-kniven med at du må trykke på midten her for å legge den sammen. Men her har vi da samme type blad og egg som vi så på den Lars Felt-kniven, altså det som vi kaller for skandinavisk egg, der du har da en jevn kant, ca. 7-8 mm inn på kniven, så gikk ned. Den kniven her har også samme problemet med at selve ryggen her er avrundet. Den får ikke skrapa, men i og med at du har den skandinaviske eggen, så kan du faktisk bruke den ytterste millimeteren her, til en viss grad i hvert fall, for å skrape. Men det er ikke så lett. Så i utgangspunktet så er jeg heller ikke der veldig egnet for den slags. Den kommer med et hål her den også, som de øvrige. Men her følger det også med en lærreim som jeg ikke har sett på enda. Den her er forholdsvis brei håndtak på her, så at den egentlig gir et ganske godt grep. Og fungerer veldig greit selv om det er en veldig liten kniv. Og da, dette her kan det selvfølgelig brukes i forhold til slakting og sånt, og i og med sånn liten kniv så kan du da legge fingeren på kniven og følge med når du skal drive og slakte et dyr for eksempel. Så jeg vil nok bare i nødstilfelle valgt en foldekniv til den slags. Det er absolutt å foretrekke en mindre fast kniv på det. Som vi ser så er det jo litt forskjell på håndtakene og hvordan de har blitt behandlet.
Og ikke minst da på type tegninger, om det er den fra Helle da, den som kanskje virker mest kjedelig av dem. Masurbjørk, det er en bjørk med en sykdom, eller en genetisk, jeg skal kalle det, tilbøying, til at det skjer et eller annet med under veksten, slik at bark kan vekse inn. Det vi ser sånn mørke felt her, det er bark som har vekst inn i treet. Og vi får ofte litt sånn flammeaktig mønster på treet. Så vidt jeg vet, så er dette her en genetisk variasjon som stammer fra innerste delen av Østersjøen, altså rundt Finland, Karelen, Estland, området der. Men det finnes også områder andre plasser i Russland og Baltikum og Norden, der du finner den slags type bjørk. Det er selvfølgelig veldig ettertraktet, spesielt for de som driver med å lage knivskaft og den slags. På norsk så bruker vi ofte begrepet valbjørk, mens masurbjørk er vel, som jeg har forstått det i hvert fall, det navnet som er det mest bruket. Engelsk så kaller man for curly birch, altså krølla bjørk, basert på hvordan dette her ser ut da. Så det er i hvert fall fellesnevnet for disse tre her. Det er da foldekniver, nordiske produsenter, og masurbjørk i skaftet. Og personlig så synes jeg de er veldig flotte. Og enkelte her er veldig praktiske. Den vesle her for eksempel er veldig praktisk å ha i en vanlig bukselomme til daglig. Så det er en sånn typisk dagligbrukskniv. Disse større knivene her greier å ha som en sånn backup-kniv i sekken. Og denne her synes jeg egentlig er litt sånn staskniv, så den kanskje er noe som heller tar på meg når jeg skal være litt finere kledd. Så har jeg greit å ha en kniv med seg likevel, men da kan det være en sånn litt flottere kniv. Da synes jeg denne var veldig fin. Så sånn synes jeg de fungerer ganske greit. Denne her er litt mer moderne. De andre er forholdsvis tradisjonelle, så det er kanskje den mest moderne av dem, men har en del sånn, har i hvert fall den der lommefestet her, synes jeg har en designfeil, så den funker bare så delvis. Men alle sammen er kniver som jeg synes er ganske ålreite. Som sagt, Lars Felt-kniven kom uskarp, så det var et minustrekk. Men ellers er de flotte å se på og praktiske, og kan trygt anbefales.